Jeg er tilbake. Spiller Expo år nummer 4. Det er jævlig kult det. Hva er det å utforske? Vi må gjøre forskjellige ting, tenker jeg da. Det er dritmye folk her. Der er det YouTube også, jo. Så kult. Megazone, det må jeg prøve etterpå. Håper ikke han er der. Der er det jo! Så jævlig koselig. Velkommen til en helt ny video. I dag så er vi som sagt på Spill Expo 2017. Det er masse å gjøre, mange folk å møte. Det er på tide at vi utforsker dette stedet. Er vi klare? Husk å gi en like, abonner. La oss kjøre. Vi har fått sånn beskjed om at vi kan hente sånn gratis Red Bull, sånn YouTube-ting. Vi skal ha, du skal ha også. Ok, ja, det blir to Red Bull da. Ja. Fin dag. Det er bra. Er det bra oppmøte i dag? Er det bra oppmøte? Jeg blir så jævlig tørst når jeg på sånne arrangementer som det. Yes. Jeg skulle ikke sleika på den Red Bullen, jeg skulle ikke vært nær den Red Bullen. Når den satte meg inn her, så... Jeg kom meg ikke ut herfra! Hallo! Det var ikke sånn her jeg ville at Spillexpo skulle gjennom det. Hva er det vi skal prøve nå? Nå skal vi prøve en sånn VR-greier. Sprint Vector. VR? Altså, det her er sånn sånn, det her er første gang jeg prøver sånn ordentlig VR. Fordi jeg har prøvd noen sånn der shit i Clas Olsson headset. Ja. Men jeg har ikke prøvd noen sånn ordentlig VR egentlig. Jeg har prøvd HTC før, HTC Vive, som vi skal prøve nå. Men jeg har ikke prøvd med sånn der... Ja, du ser det nå. Nå har vi hentet pizza, gutta. Er du klar for mat? Yes, jeg har ikke spist frokost, da. Vi henter Red Bull, mat. La oss spise. Så jeg har laget en sånn engelsk video siste også, ikke sant? Og jeg har også laget en video med pappaen min. Og jeg tenker at når man lager en video med pappaen sin og lager engelsk video, så må man liksom sørge for at daddy ler. Jeg har begynt å jobbe i Bama. Nå til sommeren så skal jeg på en pærekonferanse. Ole Martin skylder meg veldig mye penger, og jeg mener det er på tide at jeg purrer litt på ham. Pisses ni ej! Hej, det är mig ju! Det är mig! Det är Hanning! Hanning! Allt är bara bra. Hanning har bara bra. Och jag syns vi borde komma oss tillbaka till Spillexpo, så vi borde ta turen.
Vi tar turen tilbake til Spillexpo. Vi tar... Ja, vi går vi. På Spillexpo så det jo, de representerer alle typer mulige spill. Og i år så har de satsa ekstra stort på Farming Simulator. Se her da! En life-size Farming Simulator traktor! Hæ? Den mye ektere enn i spillet. Hæ? Vi har hatt Megazone, vi har kjørt Segway. Nå det på tide at vi tar sjekk ut Nintendo-standen for i år. Det er bra. Ja, det er meg. Jeg får... Åh, fy faen! Wow! Jævla kuk! Hva er det jeg satt også? Tror du det? Ja, jeg fikk det. Håper fint og bra, da. Jeg fortjener en shoutout for. Mr. Nordic gutta på YouTube-basen. Hvorfor tar du det? Og der var Spillexpo over for denne gang. Vi ferdig, gutta? Ja, nå ferdig. Nå jeg så jævlig ferdig nå, så jeg kommer til toget, hjem. Ja, takk for å ha spillet Expo. Det har vært awesome. Ses igjen neste år.